De fleste har jo hørt deg synge mange ganger, Annelise, men forbinder deg jo kanskje særlig med litt mer moderne ting. Mm. Du har jo vært med lenge nå. Vi har hatt deg på fjernsynet, du har fått sånn spelemannspris og litt av hvert. Men i aften hadde jeg lyst til at du skulle synge noe av en karakter som vi kanskje ikke forbinder så mye med deg. Du har nettopp gjort det for så vidt med denne fine lille rare Burns-tingen, men du har mer på hjertet, det vet jeg. Ja. Jeg skal synge to sanger av Joan Dolan. De blir kalt for elisabetanske kjærlighetssanger. Det er fra slutten av 1500-tallet. Ja, det er jo litt annerledes enn det vi er vant til. Elisabetanske sanger, men da må du ha en slags luttklang. Ja, jeg må ha en gitar. Mm. Og det er Odd-Arne Jacobsen som skal akkompagnere meg. Odd-Arne, du tar plass. Thank you.
når fjorden sover og puster skadde mot landets hud og fromme graner går bøyd til kirke som bleke søstre I nonneskrud I vinterlyset når fjellet løfter En rimet panne mot solens spill Og nordavinden har hvite fingre Som stryker strenger av is og ild Da tenner menneske offerflammer Langt, langt der inne bak fond og føyk Og reiser spinkle små Jakobstiger til vers som tråder av spunnen røyk. Men aldri var dine øyne blanke som nå, og aldri din munn så rød, og aldri brente ditt sinn imot meg så varmt og nakent som blod. Gløder imot mitt kinn I vinterlyset når jorden skjelver da du inderlig mere min Hernest du lille pige, så han sukk av skapning est. Det bør meg og at sige, hva deg bekvemmer best. Det av Gud en gave, at være dannet vel. Når du der hos kan have, en kysk og tok di sjel. Legen Gud dig skänker ett Herrens tempel här men vår Guds tempel kränker den straffer Gud isär det lader piger ille att gå för titt I dans de kan där be för spille ja om fruers ära krans Har Gud dig velet pryde med deilighet på kinn? Da bør dig frem at byde en deilighet I sinn. Da kan man om dig sige og teve.
borde ske. Se, se, der går en pige med dobbel deilighet. Var jeg gjort her i
Håkon Håkonsson, men vi skal holde oss til en ting som kanskje en del mennesker ikke er helt klar over. Han drev med en ganske spesiell form for importvirksomhet. Han sørget for at franske og andre kontinentale ballader og sanger ble brakt til Norge, og han satte sine munker og andre lærde menn til å oversette tekstene til den gangens norsk. Så når vi i dag kan be Iselin Alme sammen med Odd-Arne Jacobsen om å gi oss noen strofer av Bendik og Orolilja, så har vi faktisk gamle kong Håkon Håkonsson å takke for det. La det da være en liten musikalsk hilsen fra en middelalderkonge til han som nå fyller 80 år og sitter der over steinene av en middelalderborg i hovedstaden. Christi Gott zu